Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny Clash Royale video. I dag så tenkte jeg ta og prøve mitt dekk. Det ene dekket består av kjempe, trollmann, eleksipumpe, bomber, ridder, eller prins han heter. Og så har man musketer, og så har man skelett army, og så har man lakerhorde. Det andre dekket jeg har lyst til å teste ut, det består av lakerhorde, baby dragon, laker, megalak. Ok, og så har du ballong, og så har du lava hånd, eller hund, lava hund, raseri og illekule. Så la oss egentlig bare ta og hoppe rett inn i kampen, så ser vi egentlig hvordan det her går. Jeg er litt spent, lykke til med tip-top, hashtag tommel opp. Vi kjører litt grann, se her, vi kjører med en slik, for han kommer med vakyr på venstre, den er grei. Der har han så klart sånn, så hvis du bare... Det spiller ingen rolle for meg at han tar ned den der. Sånn. Han kjører hardt på, ser jeg. Helt greit det også. Det gjør ikke så veldig mye for meg om min godeste... Hva skal vi si? Godeste... Hva heter det? Jeg husker ikke hva det heter det. Men det har ikke noe å si om den der... Jo... Det har ikke noe å si om min eleksipumpe går ned, fordi jeg har fortsatt det jeg vil ha. Så nå skal vi ta og pushe litt på venstre side her, fordi... Skal vi få se hva han mener. Han har, heter Ice Witcher. Ok, jeg skjønner ikke hvorfor de gikk der, men greit ned. Vi får gjøre sånn. Så kommer han sikkert med en barbarer. Det kommer ikke som en sjokk, det der. Nei. Det der kommer langt fra som en sjokk, men... Han her fikk i hvert fall litt damage. Ja, han fikk en del damage, det gjorde jeg jo. Så nå skal vi se. Nå kjører han med det der. Jeg skjønner ikke hvorfor han gjør det der. Har han virkelig lyst til å prøve å få ned det der? Jeg skjønner ikke helt hva han tenker på, men det er greit. Nå kjører han sikkert den. Ja, det var helt standard det. Skal vi se. Da får vi kjøre en push til da. Skal vi se, vi må bare lade opp en litt eliksirpumpe, eller eliksir, sånn. Da har vi den der. Skal vi ta og kjøre, hun kjører heks, nei, vakyr igjen. Ok. Det er helt greit for meg det å kjøre det. Ok, du tror du er smart, eller? Du tror du er smart, greit. Sånn, da er det tårnet der nede. Forhåpentligvis, der. Så ikke... Så vi bare gjør sånn. Og så kjører vi... Vi kan kjøre en slik der. Med en etterfulgt av en sånn på toppen der, for nå kommer han sikkert til å... Ja. Han har virkelig lyst å ta ned det der, da får han få tatt ned den, det er greit det. Hvis det absolutt kjører hardt bare på det der, det er greit for min del. Helt greit det. Hvis du føler det er en bra ting å gjøre, så får du få lov å gjøre det. Sånn, og så tar vi og kjører den i bakgrunnen der, med en slik der. Og så kan vi jo like godt bare kjøre en slik der. Sånn, kjører vi dobbelt kjempe der. Og runden er over. Det gikk kjappere enn jeg trodde. Men dette var veldig bra. Dette er Toddy Junior. Ikke helt sikker hva han tenkte på. Men la oss rett og slett bare åpne opp der. Sånn, fikk vi faktisk tre musketerer. Jeg har ikke fått før inn der. Skal vi se her. Sånn, vi fikk en golem. Nice, nice, nice. Neste dekk er en air-dekk. Dette er en stund siden jeg har testet ut. Så la oss egentlig bare hoppe inn. Så ser vi hvordan det går. Lykke til. Hashtag tommel opp. Ok, vi begynner med lava hand, tror jeg. Fordi, nei... Ok. Så... Tok veldig mye damage den der, da. Det skal du ha for. Ok. Tok veldig mye damage for å...
Må ikke du treffe Vakyra, vær så snill, sånn. Tusen takk. Hva skjedde med... Ja, men... Nei, men... Herregud... Ja, da får vi bare gjøre sånn. Der var det nede. Der var det nede. Det er egentlig mitt tårn også, nesten snart også. Så jeg må tenke litt. Hva vi kommer til å gjøre, hva han kommer til å gjøre. Kommer han til å kjøre sletter? Eller hva kommer han til å gjøre? Vi sparer opp til ballong på høyre side. Og der slipper vi ballongen. Vi kan jo egentlig like... Å, der kommer en sånn en, ja. Ok. Dette her... Forhåpentligvis så treffer han ikke... Ja, får ned tårnet. I... Får han ned tårnet? Ja, det gjorde han. Ja, det gjorde han, vet du. Da får vi bare ta ned... Oi, den var sterk, den der, der. Ok, vi har en heks der. Der. Hvorfor, why, hvorfor ikke, ok, vi kjører, jeg ser ikke hvorfor han, ok, jeg går ikke på samme feil en gang til, hvis det er det han tror da. Vi bare gjør sånn der, slik, bare for å gjøre det der, og så kjører vi egentlig lava han på, der, så vi kan loade opp den. Ok, han kjører en slik en, og så kjører han prins, eller prinsesse, sånn det heter bak der. Sånn der, veldig bra. Vi får ikke, vi får få, hvorfor? Sånn. Og så vil vi bare gjøre slik. Og så bregner vi den der. Kom igjen. Og så, ja, vi bare gjør sånn. Sånn, ja, vet du, dette her blir bra. Han har virkelig lyst til å ta meg. Gud, bra, bra, ja, bra. Bra spilt. Bra, bra, bra. Jeg føler meg egentlig veldig god nå, men jeg hadde egentlig blitt flaks her, da. Skal vi se. 2248 trophy. Dette er bra. Vi åpner denne kisten her, bare for å åpne opp. Vi fikk jo... Ikke så veldig mye. Men jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag tom opp, sapresi. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er du lurer på. Eller en dekk du har lyst til. Jeg skal prøve ut. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det godt.